Kodaksnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld fire mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Her er NRK Kodaksnytt klokken 12. En riktig tirsdag. Det skal bli ganske vanskelig å få lagt en kaffeblogg i dag, for jeg egentlig helt kuer ut etter gårsdagen. Må bare en gang takke Randvei for den flotte videoen. Det skal bli veldig vanskelig å svare på den gaven til i morgen. Spesielt nå så er jeg helt QRU. Men i hvert fall QRV nå omsider. Ifra mitt QTH her i Merida. Ja, ja. Jeg kan jo ikke lage så svage kaffe. Det blir for gale. Så nå er jeg nødt for å gå den lange veien. Ned i kjelleren. Og hente kaffe. Ja, du er her med brannsikre. Eller brandtester kunsten til krøllen. Og så kalde luft å komme ut av airconditionen nå. Så der, innerst inne der, står kaffen. Står der til og med to plater med maling av krøllen på. Hva jeg skal bruke det til. Jeg synes det er litt for fint tre til bare hive. Ja, nå kommer slipe av malingen. Men her står det i hvert fall kaffe fremdeles. Det begynner å minke. Skulle vært en tur i Norge og fått påfyll. Men det holder nå for en liten stund til. Så da skulle vi være klar til å kunne lage kaffen sterk nok. Så er det du finner på noe å prate om, da. Det er jo gjerne ikke det letteste i verden. Men vi får se. Vi får se hva vi finner på. Oslofjorden. Ja, som dere ser så er det fine, ja, fin og fin fra Blom. Det er kaldt og jævlig, men som dere ser så er det jo ikke skip i min måned oppe, full måned går ut, for jeg har ikke sjekket den. Det kommer være om 3 grader, på dagen 1 grad om natten. Det kommer ikke være noe særlig vind. Med vinden så er det kommet fra sør, og ligger på rundt 3-4 meter i sekund. Ellers så kommer det være sol hele dagen, og det er sol og kommer gå ned om 19 minutter over 3 i dag. Så det var været her fra Norsberg Radio, så får dere ha en riktig god dag. Hei hei.
Hvis du vil at de skal vinne, så er budskapet fra ekspertene veldig, veldig klart. Ikke gjør noen ting! Nei, det er mandag kveld, og vi har lagt turen til vår favorittbar, Aludai. Hvor Endre og Ølund sitter klar. Siden Casanano dessverre ikke tålte koronakrisen, så har vi tenkt å ta en enkel, liten fødselsdagsmiddag. Jeg tror det blir bacalao dorado, gull bacalao, her hos Paco på alle deg. Skål! Mye action akkurat her hos Paco, eller ikke? Altså, når sperrebånd rundt baren, så veldig mange av de kundene som liker å sitte der i baren og bable med Paco. Og det er jo kjekt, kanskje gjør det. Og ellers er det en kunde som verker som en kjenning av Paco, som sitter der. Og ellers er det helt tomt. Heller ingen kunstutstilling. Korona. Du kan se hva du vil om Estrella Galicia. Det er ikke mitt favorittøl. Men dette, om du gjerne ikke ser, det er vanskelig å få fremstilt. Bacalao Dorado på en måte som viser hvor godt det virkelig er. Og det ser litt sånn, skal vi si, litt sånn innkjøttet ut. Det er jo da tørrfisk bacalao fra Norge sammen med poteter og ørlite løk. Veldig lite løk for øvrig, mest poteter. Poteter og fisk, det er jo, ja, å si at det er egentlig nesten ubeskrivelig godt. Men ikke om det går an å få noe bedre bilder av det, hvis jeg legger det på tallerkenen min her. Egentlig ikke. Man ser bestikket kommer i plastikk, forseglet plastikk. Ja, så fyller du det selvfølgelig med brød. Spanjoler kan ikke spise mat uten brød. Nyhetene forteller akkurat nå at en kjempepenis har forsvunnet i Tyskland. Jeg kjenner ikke detaljene. Over 2 meter høy. Stod på toppen av Grunsenfjellet, 1738 meter høyt. Men nå har noen vært oppe og sagt penisen av. Stjåle hele penisen? Det er forferdelig ting å gjøre. Bare sagflis igjen, sier du. Ja, jeg vet ikke hva slags religion også så penisfientlig at de kan finne på den slags. Frelsesarméen. Selv om Frelsesarméen er en rar sekt, en sekt jeg ikke på noen måte kan støtte, og så de fleste ikke forstår hvor galen er. Snakke om bakvaskelser de holder på med i den sekten, Frelsesarméen, så vil jeg tro at det er litt mer alvorlig. Smiths venner eller Jehovas vittner, eller kanskje ikke noen som overhovedet ikke har noen ting med sånn, skal vi kalle det for kristendom å gjøre. Hva er kristendom? Det er ikke noe positivt, er det det? Jo da. Det er ikke så galt det du skal fortelle.
Merk deg at kristendom slutter på dom. Nei, det bare tull på å snakke. Så de vil dømme deg. Det bare tull på å snakke. Ja, men jeg har aldri hørt en kristen som vil gjøre noe annet enn å dømme meg til helvete. Det høres helt idiotisk ut. Jeg har møtt en haug med kristne, min slekt, ingen har lyst til å dømme deg til helvete. Så slutt med sånn tull. Altså, jeg har gått i Frelsesarmeen. Det var ikke det jeg sa. Jeg sier du møtte en haug med kristne fra min slekt, ingen har lyst til å dømme deg til helvete. Jo, men de har aldri poengtert at de er kristne. Jo, det har de. Jo, nei, vent litt. Nå snakker du med tull igjen. Jeg sier, så sier alle min familie kristne, mange har du møtt, og ingen dømmer deg til helvete, så slutt med sånn tullballsmak. Spis maten din i stedet. Nyt da. Neida, det beste er å ha et nøkternt liv og få bli ateist. Det er det som er best. Det synes jeg slett ikke. Jo da. Nei, det er ikke det helt da. Og spesielt ikke som deg som går med sånn sinnssykt hat mot andre meninger, eller hva? Og ikke måte mange forskjellige trosretninger løper om du hater på. Endre, du har jo også kjent helgen. Du vet jo hvor galen den andre flettesektor er. Det var ikke det jeg sa. Du vet hvor galen flettesektor er. Det var ikke det jeg sa, så jeg snakker om kristendom sånn som jeg kjenner fra min oppdragelse. Men vi snakker om kristendom, vi snakker om flettesektor, vi snakker om Jehovas vittner, vi snakker om frelsesarbeid, vi snakker om... Sion, karismatiske menigheter. Vi snakker om Visjon Norge. Om du har på å ta opp det? Ja. Hva faen? Jeg sier du kjenner jo min familie, det er kristne som slutter å snakke tullball. Ja, ser de på Visjon Norge, det tviler jeg på. Det er ekte kristne, sier jeg. Så slutter du tullball snakker det. Du snakker med dumme fanatikere. Jeg kan bare ikke forstå hvordan i all verden Visjon Norge har fått konsesjon til NRTV Veile Norge. Altså, ETV ble nektet konsesjon, og TV Norge, Visjon Norge, de sprer det der når gevelskapet sitt ut over hele landet, hele veien. Det er helt utrolig, synes jeg. Ja, det var Knut som ringte og avbrøt der. Så det var jo hyggelig. Snakket med Knut. Gratulerer han med dagen annet enn bare gjennom YouTube. Ja, som du hører så er vi jo ikke akkurat enige om alt her i verden, men tenk så kjedelig livet hadde vært hvis du hadde vært enige om absolutt alt. Jeg har opplevd litt for mange, ikke overgrep mot meg selv egentlig, men til de grader baktal, så jeg ser på Frelsesarmeen som noe sånn ekstremsekt jeg for min del altså. Og de andre er ikke noe bedre, hverken flettesektor eller Jehovas vittner eller... Guds barn, var det det de hette i døren, er helt syke oppe i Lofoten. Det er noe av det galneste jeg har hørt om. Godt selv verden, blir det så galen, altså. Det skulle jo vært tvangsinnlagt på institusjon hele gjengen. Så er det en siste brennpunkt, hvis du ikke vet hva jeg snakker om. Den beste med den der var egentlig en tysk på intervjuer som innrømte at det begynte å bli ganske innavlet. Ja. De trengte frisk blod utenfra, men ingen ville være med. Nei. For de var jo så utkrøkende rare, ikke sant? Ja. Ja. Det hadde ikke gått klare enda, sa han. Det begynte å bli litt for få til å begifte seg, selv om han sa. Eller så, kan du si, Knut sier gratulerer med dagen, nei, Kristian sier gratulerer med dagen til Knut, og til meg også. Så, takk for det. Det ble jo en
ok kveld oppe på alle deg. Savner egentlig veldig den maten vi pleier spise ned på, eller pleide spise, får man vel si nå, siden det ikke går lenger ned på Casanano. Han kokken der hadde et par retter som han hadde spesielt dreisen på. Det som er typisk med spanske mat, at det ser ofte veldig lite sånn pikturesket ut. Det tar noen bilder av bacalao og dorado som gjør at du sier «Wow, det er så fantastisk godt, det er rett og slett ikke mulig». For det ser bare ut som en sånn gul-beige mos. Det er jo bare poteter og fisk og litt andre ingredienser også, da, men ingen med noe sånn spektakulære farger akkurat. Gratulerer med dagen, Arel, sier Knut. En selsom historie med at jeg står naken på altanen og skjeller deg ut fordi du leverer reklame er morsom. Ja, jeg synes det. Så når jeg da kommer hjem og tar walkie-talkien og roper Koma, det var Falk. Og jeg spør om du nettopp hadde besøk av reklamebudet. Ja, jeg hadde besøk av et reklamebud nettopp, sier Knut. Så sier jeg det var meg det. Så sier Knut at jeg må komme bort en tur, så vi kan bli litt bedre kjente. Det der synes han var litt morsomt. Knut han ble bare 58, rene omgutten, 4 år yngre enn meg, hvis det ikke var så stor aldersforskjell. Jeg har alltid oppfattet som relativt jammen gamle, men det er ikke så store forskjellen heller. Ja, du har i hvert fall 4 år lengre igjen på denne planeten. 4 år mer med sånn korona. Plager. Kan jo være at vaksinen tar ordet det for oss da, for jeg håper det. La meg se. Tusen takk for oppmuntrende ord, Arel, sier Ranveig. Jeg har kost meg med filmen din mens jeg spiser stekt laks. Og han andre, Arel, måtte jo få se litt og høre den koselige kommentaren han fikk av deg. Han hilser så masse tilbake og har installert seg i godstolen. Les mer. I hulen TV-stuer med TV, PC og mobilen sin. Og jeg ser enda på sendingen min. Jeg er veldig laidback og liker å dvele ved ting. Så jeg skal ha nift travelt om jeg ikke skal få til om jeg må gjøre noe, så har jeg bare med mobilen med. Ja, det går jo fint det. Multitasker, ja. Brett av klær og henge opp klær for det. Om jeg hører på, ja. Du vet, svært store deler av kaffebloggen går det definitivt an å høre på. Av og til så er det nødvendig å se også da. Bjørn Roarkvam sier gratulerer med dagen, alle bursdagsbarn. Ja, tusen takk, Bjørn Roarkvam. Nå er det jo noe hjerter også her. Ja, du har vel fått med deg allerede at Knut også hadde bursdag i går, ja. Og ja, jeg kan ikke lese alt det kjekke du skriver der, Anvei, det tar jo så lang tid, men tusen takk for kjekke kommentarer.
Det Knut skriver der, det var så komplisert at det må jeg rett og slett se om jeg klarer å forstå med en senere anledning. Jeg skal vel egentlig ut, tenker jeg. Og hvis vi gjør det, så får vi filma litt. Trenger ikke laste opp denne bloggen også veldig tidlig. Jeg forstod det sånn at Ranveig likte sånn kunstnerportretter. Og det har vi jo lagt en del av. Tenkte at onkelen til Hans-Wilhelm Steinfeld, professor Arild Haaland, han kunne få lov å fortelle oss litt om Reidar Berge. Han er en egenartet fyr, men dessuten så har vi det felles at vi opplevde dette med krigstiden. Men det er ikke bare det. I tillegg til det er Reidar Berge en fantastisk fyr her i Stavanger. Hvilken annen maler har fått reist et bygg her til 4-5 millioner kroner, og hvor du får alt det han har vært opptatt av samlet i en samling? Her nede, du ser første etasje, her får du en smaksprøve. Det er landskapsbildet, hav og sånt. Over det kommer så dette. Han er jo, har ikke noen tillit til prester og sånt, så hans fremstilling av muhammedanene, muhammedanismen, islam og kristendommen, det er et voldsomt spennvidde i det han holder på, og det fascinerer meg. Så at han alltid er opptatt av sentralt menneskelige ting. Husk på det, veldig mye av moderne kunst, samtidsmuseet og sånt, det er nå sånn kunst som ikke lenger er avhengig av publikum og folk kjøper det. Det gjelder bare for en god plass, borgen skryter av dem, hvis de lager noe som ingen har sett før. Det er alltid sentrale menneskelige innhold. Det er omgivelsene, det er parforhold, kjønn, og det er grusomhet, råskap, det som kjennetegner vår verden, sentrale menneskelige innhold hele tiden.
i stedet for å lage sånne utstilling med tomme rammer, så er han opptatt av et skikkelig innhold i det han, og det liker jeg. Selv jeg som er noen litt frilunt mann, jeg hopper jo på stolen, men alle skjønner det er en del av livet. Han er opptatt av livet i alle sine former, helt uten forbehold. Ja, det var professor Arild Haaland som snakket litt om Reidar Berge. Og filmen den var lagt av Tom Berger Jensen og meg. Jeg har jo så det modell for Reidar masse ganger. Dere ser et par eksempler på det her. Det var jo ganske kjekt, må jeg si. Det henger nakenbilder av meg i flere hundre hjem i Stavanger-distriktet. Og på en del av de som dere ser, så går det faktisk an å gjenkjenne meg til og med. Ja, kanskje vi skal treffe Reidar og ikke bare høre professor Haaland snakke om han, men vi kan jo gjøre det i morgen. For det at, jeg kjenner dere har hørt det så pling i bakgrunnen der. Det betyr at en video fra Ranveig, hvor hun skal synge en sang som hun selv har skrevet, var helt klar til visning. Så den tar vi nå. Jeg har ikke sett den selv ennå. To get some peace.
Ja, takk for det, Ranveig. Jeg synes det hørtes veldig bra ut, jeg. Ja, som jeg fortalte, så ble jo opptaget fra alle de avbrytet av at Knut ringte. Vi snakket sammen svært lenge om sånn kjekke og, ja, ikke bare kjekke, men prøvde jo å konsentrere oss om de kjekke opplevelsene fra ungdommen vår. Vi snakket litt om RFM-tiden, hvor det var mye kjekt også. Det var jo ikke bare, ja, ikke bare faenskap, selv om det var mye av det også, altså. Det var jo det som med tre sabotørene, så ødela for oss der. Nei, vi satt og jobbet og sleit, og så var det en sommerkveld, ganske varme sommerkveld, hvor vi fant ut meg og Knut at vi måtte gå oss en tur. Så kom vi opp til gamlingen. Og du vet, det var det vi diskuterte, hvordan Stavanger har forfalt. Altså, det er jo ingenting igjen av sånn som Stavanger var før i tider. Det er ikke noe kos lenger. Det er Starbucks overalt, hvor det var koselige butikker før, og Burger King har okkupert hele torget. Det er sånn som torget ser ut med de der snuble grøftene de har lagt der. Det er jo merkelig. Og så Sevlandsørken. Jeg trodde de skulle bygge tusenårsplassen der, men i stedet for har de bare lagt en ørken, en stygg ørken. Så jeg kaller den for Sevlandsørken, det der. Det er der det er planlagt å bygge tusenårsplass, men de planene har de tydeligvis bare drete i. Det ser helt gale ut, altså. Gamlinge, det var jo en sånn koselig plass. I dag så har de jo flyttet den andre siden av motorveien. Det ser ut som hvilken som helst moderne badanlegg. Det kunne ligge i hvilken som helst by. Det er ikke noe stil over det. Altså, det er jo alt for moderne. Det er gamlingen, det var greier. Så når vi gikk forbi der, da, så sier Knut, hadde det ikke vært kult å bade nå? Det var midt på natta. Det kunne du ikke ha gjort i dag. Det var sånn som vi kunne gjøre før i tiden. Vi bare hoppet over gjerdet. Vi hadde jo ikke akkurat med badetøy, men ærlig talt, det er jo ikke akkurat så viktig. Når du trespasser et badeanlegg midt på natta. Ja, om noen hadde kommet og sett oss, så hadde vel heller ikke det vært den store skandalen i og for seg. Nei, vi badet der et par timer, og ja, det er noe ungdom ikke kan oppleve i dag. Det er oppe ved gjerdet gamlingen, så Stavanger har tapt seg. Det er sånne små, hyggelige minner som får meg til å smile. Den gangen var vi jo kanskje i bedre humør enn hva vi er nå, for vi hadde ikke noe koronavirus. Vi trodde jo egentlig at vi hverken skulle oppleve krig eller noe farenskap. Og så plutselig så kommer det noe sånn guffs ifra, sånn som vi trodde at var forsvunnet i oldtiden nærmest, sånn svarte død greier, altså koronavirus, og ødelegge alt. Altså, jeg ville nesten heller foretrukke krig, Erik, for dette, den vet du i hvert fall hvor det er. Viruset kan du ikke se. Nei, den gangen så var vi rett og slett bedre humør alle sammen. Vi smilte oftere. Her er Smile av Charlie Chaplin. Thank you.
smile when you are happy. Jeg skulle nesten til å si at det var det Charlie Chaplin sang her, men jeg valgte å spille instrumentalversjonen fra filmen Moderne Tider. Jeg synes den er faktisk best. Alle kjenner jo teksten. Ja, en måte å smile på, det er jo øl. Det øker jo smilfaktoren. Sitter her og lurer litt på hva vi skal gjøre i dag. Jeg har sendt en melding til Lionel, så jeg ser at han har vært på jobb til sent på natten i går. At for oss er det ikke så viktig at det skjer sånn nå. Men han ligger tydeligvis og sover ennå. Han har jo sagt at jeg kan ringe og vekke han. Men stakkars mann, han er jo bare så kul. Dessuten så skal ikke jeg ha de helt store problemene med å ta den der med kontroll nummer to. Uten hans hjelp, altså jeg snakker jo spansk tross alt. Altså det der med registreringshelvete, det trengte hjelp til han, av han til, for det var jo ikke til å forstå. Men det var jo en spanjol fra Cáceres som også klagte over at det var ganske vanskelig å forstå. Du vet, det er jo det problemet at ITV, biltilsyn i Spania, de er jo så på etterskudd i forbindelse med koronanedstengningen at du får jo ikke bestilt time på normalt vis. Så de drar jo langveis fra for å komme seg til den private i Almendralejo. Som, ja, der får du i hvert fall bestilt time. Og når det gjelder dette her med annen kontrollen, så trenger vi ikke bestille time. Det er sånn, de som har bestilt time, spør du de som står for oss i køen, er det noen av dere som skal inn på annen kontroll? Og så sier de sannsynligvis nei. Og så stiller du deg mellom nummer 4 og 5, for hver fjerde avtale så kan en som bare skal ha andregangskontrollen komme for det. Det skal jo ikke vises noe bil, det skal jo bare vises papirer på at det er jorden. Så det skal jo gå bra. Men hvis vi tar en tur til Almendralejo i dag, så får vi jo filme det og vise det i morgendagens kaffeblogg. Det var så mye skulle ha sagt, og hvor ble dagen av, så de sier Frode Rønnli og guttene. Jo, det jeg hadde lyst til å si er at når jeg lastet ned denne her Reidar Berge, Arild Haaland snakker om Reidar Berge, så kom det med noen andre videoer også. Resten av Kulturmagasinet den dagen. Så jeg lurer på om, siden de første er på telefonen, men nå skal se litt på Rogaland Veimuseum. Der er det bittelitt stress på lyden, de 5 minuttene det var, men etter det så blir lyden bra igjen. Så en liten tur innom Jernaldergården, og så avsluttes det hele med Randi Neiler og Pia Myrvold, utstilling på Sandnes Kunstforening. Jeg har som bitteliten bede med nye flammehunden Kid. Jeg synes jo den originalversjonen vår er best, men den nye versjonen så vi måtte lage for det at ja, vi hadde lagt den på Super VHS den første, og det er for så vidt god kvalitet, men når Trollet var interessert i den, så måtte vi gjøre noe med den på Betacam. Jeg synes originalversjonen er best uansett. Men jeg tenkte også at vi kunne, nå drikker jeg en øl av helsemessige årsaker, men kunne kan starte med å se hvor sunt og godt det er med øl. Her følger 7 medisinske årsaker til at det er lurt å ha et jevnt inntak av øl hver dag. Det er ikke bare den gode smaken,
Nei, ølet, det er virkelig godt for helsen din. Nummer 1. Øl styrker beinbygningen. Øl inneholder stoffer som øker og forbedrer koblingen mellom muskler og beinene. Mørkt øl har en spesielt god virkning og kan forebygge osteoporose. Øl generelt sett forbedrer kolesterolnivået. Det anbefales derfor å drikke øl, ikke nødvendigvis alt for store mengder, men hver dag for å redusere kolesterolen. I tillegg, nummer 3, så reduserer øl faktisk risikoen for hjerteinfarkt med hele 40%. I tillegg er øl svært bra for blodet ditt. Øl er svært nyttig for diabetespasienter. I tillegg så reduserer øl muligheten for å få diabetes type 2. Det er ikke de store mengdene som skal til. Det holder med en vanlig ølboks hver dag. Å drikke øl forebygger nyrestein. For oss som har kommet litt opp i årene er det veldig kjekt å vite at daglig inntak av øl forebygger demens. Og sist, men ikke minst, kreft forebygges med å drikke øl hver dag. Et daglig inntak av øl forebygger altså faktisk kreft. En kjekk bivirkning av øl er at du kan komme i godt humør. Og hvis Bollestad ser deg, så blir hun i dårlig humør. Så du kan provosere Kristelig Folkeparti bare med å drikke øl hver eneste dag. Det er godt mot Kristelig Folkeparti og veldig godt for helsen. Drikk øl hver dag. Det var mye sant der. En slurvet oversettelse jeg hadde gjort der. Jeg hadde gjort det enormt med. Men det viktigste fikk dere jo med dere. Ja, da tror jeg bare at vi drar på Rogaland Bilmuseum. Ja, jeg mente Rogaland Veimuseum. Det er litt stress med lyden, men det blir fort bedre. Velkommen til Veimuseet hos Statens Vegvesen i Rogaland. Vi holder til på Lagersveien, Lagersveien 80, hvor vi har bygd opp et relativt omfattende museum i underetasjen. I dag er det såkalt museumsstafett i Rogaland. Det er altså et arrangement som går fra det ene museet til det andre. Og denne søndagen så er det Veimuseet som har spesielle tilbud til publikum. Vi har museet vårt åpent hver søndag mellom 12 og 16. Og ellers på kvelder etter avtale, slik at en alltid er velkommen i grupper eller alene hvis de vil besøke museet vårt. Når det gjelder museet her inne, så har vi en samling av utstyr som er knyttet til ingeniøren sitt arbeid. Det er det første en møter når en kommer inn i museet. Det er landmålingsutstyr og tegningsutstyr og slike ting som ingeniøren hadde bruk for. Vi har lagt et lite kontor som viser hvordan han hadde det og hvordan han jobbet. Går han videre inn i museet, så får han en stor avdeling når det gjelder bruer og brubygging. Vi har via det litt ekstra oppmerksomhet på grunn av at vi driver nok så omfattende undersøkelsesarbeid, forskningsarbeid knyttet til bruer og brubygging her ved museet. Og der kan en få opplyst både når de ulike konstruksjonene kom til fylket vårt,
Og en kan finne eksempler på hvor en skal ut i terrenget og finne det hvis en vil se det innen natura. Når en er ferdig med bruavdelingen, så kommer man inn i en avdeling som bærer preg av bygging av vei, altså anleggsmessig arbeid. Man kan gå inn i smia og se hvordan smien som lagte og kveste verktøy hadde det. Og en kan se hvordan den som kilte og formet stein til å bygge bruer eller stikkrenner, anla arbeidet sitt. Eller en kan se på transportutstyr eller annet som forefinnes der. Kommer jeg lenger fram i museet, så er veien ferdigbygd og en skal vedlikeholde den. Og en finner da ulikt utstyr, både når det gjelder høvling av grusvei, skjæring av kant, brøyting av snø og så videre. Og en finner en del materiell knyttet til skilting og trafikksikkerhet. Lengst inne i museet så driver vi og bygger opp en avdeling som gjelder det som gikk på veien, altså den kjøretøyhistoriske delen. Der skal vi presentere alt fra primitive drog og sleder for hest, fram til mer moderne biler og busser. Noe er på plass allerede, mer vil det komme utover våren, slik at vi i løpet av en måned eller to skal ha en nok så omfattende presentasjon også av den kjøretøyhistoriske siden. Og inni dette så vil også Biltilsynet sin virksomhet få plass. Det er litt om hva som en kan se når en går her. Vil en gå djupere inn i det, så har vi også et ganske omfattende arkiv med gamle dokument og ikke minst en stor fotosamling. Svært mye gode foto fra århundreskiftet som viser både brukonstruksjoner, veianlegg, maskiner og sosiale forhold slik som en kunne ha det som anleggsarbeider eller vedlikeholdsarbeider ute. Og skolefolk og andre som er interessert i å studere dette, de er velkomne til det hvis de gjør en avtale med oss på forhånd. Det som er samlet her på Lagersveien er likevel bare en liten del av det veihistoriske kulturminnene som vi har. For smert mye av det vi har, det eksisterer utenfor disse lokalene. Det eksisterer i form av bruer og veier som en har tatt vare på ute, og som en kan se langs veiene. Det er fine steinvellbruer, det er trekonstruksjoner, det er gamle anleggsmier, og det er gamle veier som en har restaurert og kan kjøre med hest og kjerre eller bruke som gang- og sykkelvei for turister i dag. Og vi ønsker for så vidt at folk har i bruk disse gamle kulturminnene til turveier, til rasteplasser, til rekreasjon i det hele tatt. På den måten kan de også hjelpe oss å ta vare på det. Det som jeg har spesielt lyst til å minne om er alle de små, beskjedne, litt ubetydelige kulturminner som finnes. Jeg tenker da på hestedrikkekarene som var satt opp langs de gamle ferdselsveiene slik at hesten skulle få drikke. Jeg tenker på de gamle rolesteinene som anga hvilke gard som hadde plikt til å vedlikeholde veien. Jeg tenker på den gamle gråstensmuren som sluttet seg rundt i smia, der smeden lagte og vedlikeholdt verktøy. Og jeg tenker på litt finere kongemonogram som er hogd inn i fjellveggen på siden av veien. Når vi kjører forbi 80 km i timen, så legger vi kanskje ikke merke til dette. Men det er små perler hvis den gir seg tid til å stoppe og beundre deg, og det vil jeg oppfordre dere til. Ta kontakt med oss, så skal vi fortelle deg litt mer om hvor du finner dem, og gjerne gi deg turforslag. Velkommen til Veimuseet. Et annet av Stavanger Museums anlegg som er vel verdt å besøke nå i sommer, det er Jernalderlagården. Informasjon om Jernalderlagården finnes på tekst-tv side 153, og nå i sommer så har Jernalderlagården åpent hver eneste dag. Og med dette så sier vi takk for denne uken, ønsker velkommen tilbake neste uke, og avslutter med noen bilder fra Pia Myrvold og Randy Nailers utstilling på Sandnes Kunstforening i Sandnes. Ha det bra så lenge.
Thank you.
Vi kan klare å bli ferdig med seriespillet I 2020. Det langt fra sikkert. Vi får se hvordan dette går, Jan-Petter Salfeldt. Takk skal du ha. Vi börjar I Ukraina. Hör nyheter fra Sveriges Radio, NRK, alltid nyheter. Det ukrainska inrikesdepartementet uppger att 3 människor dött. Italien byter ständigt regeringar. Hoppas du att den här också ska falla, frågar jag. Den syriska regeringen hävdar att det här presidentvalet kommer att bli annorlunda. Och vi byter ämne I dagens eko. Här I en mataffär I småländska Sävsjö packas kassarna fulla med mat. Vad ska du säga på nyheterna? Det är som Sverige utan Zlatan. Jag vet inte vad de menar. Vem är Zlatan? Alltså, jag har aldrig hört. Jag vet inte vad han handlar om. Jag vet inte vad. Han har involverat en sån sexlovdrapssak I Sverige för många år sedan. I Sverige? Ja, att han sitter I fängelse. Ja. I alla fall, de säger att det där med så sker nå med Norge, det är som Sverige utan Zlatan. Sverige utan en sexualförbrytare. Det är så förfärligt. Att det är förfärligt ut, ja. Jag tror han fick 21 år. 21 år. Jeg skjønner ikke relevansen til langrenn, da. Jeg tror faktisk hovedgrunnen som ting så langt om at den så dumt navn. Ja. Og den heter Olsen, så det en ting med Zlatan. Zlatan, ja, godt det heter Zlatan. Det jo som en sli. Den fikk jo selvfølgelig en lang hard om en gang. Ja, det... Jeg skal slutte å tulle den fotballspilleren. Det egentlig en helt fantastisk god fotballspiller. Ja. Han svenske. Ja, han det. En av de bedre andrespilleren som opplevd I mitt liv, og jeg liker ikke fotballen. Nei, jeg... Men han noe for seg selv, altså. Og så en veldig sånn fin fuck-you-innstilling og sånn. Jeg lurer på om jeg skal ødelegge ironien med å si at jeg også egentlig visste hva Zlatan var, eller hvem han var. En sånn I don't care-innstilling, ikke sant? Ja, I don't care about football, så... Nei, det ikke det jeg sier. Ja, I don't care about football, det Jeg snakket om Ibrahim. Jeg foretrekker å se Maling Tørke. Du vet han heter Ibrahimovic, det han. Jeg har ikke anelse hvem han altså, bortsett fra at han på det svenske landslaget. Hva mener du om personen som heter Ibrahimovic?
Han kan sikkert være grei nok for det. Jeg synes ikke som en muslim. Jeg synes det høres mer jødisk ut, jeg. Ibrahimovic? Ja. Det er ikke Ibrahimovic han heter, men det Ibrahimovic. Ja, men det ikke viktig. Det ikke viktig. Fotball rett og slett ikke viktig. Og det veldig viktig. Til og med idretten selv nå sier at de kanskje de skulle ta det litt med ro. Roa seg ned og ta litt mer hensyn til korona. Og all respekt til langrennsløperne, så altså, det norske landslaget, de har jo ikke gått til noe sånn avlysning. Mens løperne selv, to stykker i alle fall, har sagt at de vil ikke gå. Så det går mot at Norge stiller uten løpere på, til langrenn. Altså langrenn består jo egentlig kun for Norge. Altså litt russere kanskje, men russerne har vel også sagt at de ikke vil være med på, hva var det de kalte for, noe sånn cup-greier. Ja, i hvert fall langrenn. Jeg har ikke greier på det, men russerne har sagt at det vil ikke de være med på. Og Norge heller ikke vil være med på det. Vel, det blir litt av en langrennssesong. Men altså, er det ikke bare å avlyse? Hadde det ikke bare vært å avlyse? Det mest fornuftige er jo bare å avlyse. Drite i ski og drite i fotball og prøve å få dette koronaviruset vekk. Altså, det gjør jo dårlig innflytelse på andre folk når de ser at idrettsutøvere reiser rundt omkring. Hvorfor kan ikke jeg få reise rundt omkring, er det mange som tenker da. Så nei, stopp idretten! Men, som sagt, stor respekt for de, i alle fall to langrennsløperne, så sier jeg at de ikke vil. Hverken i denne køppen eller hva det andre var, så jeg har ikke greia på det. Jeg liker ikke hvite ting. Nei, jeg liker bedre livet på stranden, ikke? For eksempel i Andalusia. Solen der under en sånn Xambao. Xambao, det er en sånn. Hvordan skulle du beskrive en Xambao, Endre? Det er jo en teltlignende greie. Et strandtelt for å beskytte deg mot solen. Ja, det er et strandtelt for å beskytte deg mot solen, for det er definitivt ikke et telt som er bygd for oss overnatte i. Ja, sol og vind, ja. Xambao. Og et band som heter Xambao. De har lagt en sang som heter Agista 2. Den er bare så utrolig bra. Nesten lyst til å skrive norske tekster på den, altså, for jeg synes. Husker du musikkstiden? Flamenco-skill. Flamenco-skill? Ja. Du var ikke til lenge, men du var ikke til lenge. Ja. Xambao, de utgav to album, som var veldig bra. De var skrevet av en fyr som ikke fikk den oppmerksomheten han fortjente. Det var jo hun egentlig veldig flink, og ikke noe negativt om vokalisten da. Men altså, hun fikk kreft, og hun sto jo på scenen helt hårløse, og pressen fokuserte jo mest på henne, og hennes kamp mot kreften, og at hun vant den, og hvilket jo var veldig hyggelig. At du gjorde det overledde kreften. Men han som hadde lagt musikken da, han havnet jo helt i bakgrunnen hans, han begikk selvmord rett og slett. De prøvde seg etterpå med en tredje plate. En sang som heter Våte papirer. Så i og for seg er grei nok da, men du skjønner jo at det er slutten på Xambao. Men det er ikke den jeg har tenkt å avslutte med nå. Jeg er alltid trist med selvmord. 700 kilo hasj funnet i trailer i Skien. To pågrepet. 700 kilo hasj, da er det noen vits i å pågripe noen for noe sånt. Jeg lurer på hvor mange kilo du var på da. Ja, ja, selvfølgelig. Politiet er veldig flinke til å forsyne seg, for de røyker jo de også. Så de
ikke sant? TFL, tatt fra lager, det er vanlig praksis. Nei, det er noen skandaler hvor de avslørte at ja, plutselig er det så mye mindre på beslagsrommet enn det som egentlig ble beslaglagt. Jeg fortalte jo historien om han kameraten av meg som ble stoppet av politiet med ikke så forferdelig mye marihuana. Kan ha vært 50 gram eller noe der omkring. Ikke så veldig mye, men det er jo noen kroner, og det er jo det. Så sier politiet, ja, vi må jo ta dette fra deg, og så får du en bot i posten. Den boten kom aldri. For du vet det de selvfølgelig har gjort. De har tatt den marihuanen og røykt den selv. Det er ikke noe bedre enn oss, de lærende politimennene, tvert imot. Det er det bedre, Hans. Ja, vi tar alltid vår første arrestere for å bestjele folk. Ja, nei, de er verre enn oss. Ingen tvil om det. Men nå har vi bablet nok. Jeg er ikke så flink i sånn tørrbabling. Jeg trodde i hvert fall ikke det. Derfor så har jeg i liten grad vært programleder på radio i alle fall, for jeg trodde ikke at jeg kunne tørrbablet. Men plutselig en dag så røyk strømmen, og så erfarte jeg noe annet. Men det er en annen historie til en annen dag. Dere får ha en koronafri dag. Her er Shambao med en av mine favoritter, Ayestad 2. Malas pasiones.
vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost. Tenke seg til at jeg glemte været i Merida i dag. Ja, som dere ser så er det en liten antydning til skyer, men ikke mye. Jeg skal jo ikke påstå at det er supervarmt, men akkurat i solstrålene så føles det ganske behagelig. Så ja, dere får ha en koronafri dag. Nå husker jeg i hvert fall å få med været i det minste. Tenk at jeg kan jo glemme været. Koronafri dag. Berntsenfri dag. God dag. Best mulig dag.